Snape. Thank you.
Go to practice mode. Nice. Alle practice the first night practice. I heard. Thank you.
What the f***? Hva er det for å klare den? Thank you.
now try to compete without any checkpoints. Nei! Nå har vi klart practice mode on 3, 2 og 1. Jeg fornøyd. Nå det dry out, base after, can't let go, jumper, time machine, cycles, X-step har jeg prøvd litt. Så kom det sur. Så lik videoen. Hvis dette var gøy å se meg rage. Jeg har... Hvis dere har sett på denne rage som er litt videoen min, så hørte dere... Håper dere kunne hørt at jeg moste en metallboks. Bare gruste den gjennom. Jeg skal gjøre det nå, etterpå.